Rasmus, vær med her. Nydelig, William! Godtrett! Åh, vi har det ferdig.
Bravo, Emilio. Bravo, sei. Belli bravi, la sei. Posso aiutare? Bra Emil, sånn ja! Jonas! Jonas! Litt nærmere, Marius! I defensiven! Kom ut! Vis oss da! Eriksen! Har du på dette? Bra! Så vi går på! Henrik, der er vi stengt! Ja, bra! Du må ta utgangspunkt i skott og varer. Er det ferdig, er det Kom igjen!
bare frabevegelsen når noen bøter opp til uten her. Nei, stopp! La noen spark, Vegard! Samle laget! Han er skyld i vann. Ja, kom her, kom her! Lasse, jobb deg på plass! Lasse, bra! Stopp! Nei, du kan tilbake, Eivind! Ja, du kom opp! Selv, ikke glem bort kissen der når du skal gå på vei! Ikke rull ut hver gang! Tett opp ved oss så! Bra bevegelse med deg! Kom ned, kom ned! Gå hendene ned da! Thank you.
Kom an! Los, ja! Gunn og smuss! Vettle! Kom an! Inne! Henrik, litt mer lengde på den. Eriksen, hjelp deg etter med praten bak deg nå. I midten da. Kom igjen! Gjør da! Hei, hei, hei! Ja, se, gjør det! Kjør da, kjør da! Ja, ja, ja! Anders, ta løpet for. Jeg har ikke kjøpt en kjøpt da. Jeg har ikke kjøpt en kjøpt da. Kjøpt! Vis oss her da! Vis oss i mellomrommet! Vi må vise oss ut av kjøkkenet da! Andreas, Simon eller Marius, trekk opp! Fortsett å tørre å spille opp i mellomrommet, så vi ikke bare drar de lange ut her. Mye rom der. Enda tydeligere buer, sant? Nå vi er i overgang. Her, her, for meg. For meg. Igjen, igjen! Vi går inn!
mellom rommene her. Nei, vi er i midten nå. Oi, vi vinner! Neste, kom an, full skjut! Her! Tettere! Marius, du må tettere! Eivind, færre touch for vinklene bare! Ut på kantene, ny innlegg! Kom an! Gå på plass! Hei! Hei! Gå på plass! Ta ut her! Rasmus inn!
på midten. Det er nok for å ta presset der. Les den. Tjuv litt. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen!
Bra! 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 Lasse! Mye tøffere I forkant! Følg med! Følg med! Ja! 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 Ja!
videre! Høyre og spille ball! Gjør ball! Lille ball er rett med, så stiller vi gula langs bakken. Greit, Vent opp, vent opp. Jona, ned i leddet! Kom over, Bra, Jona, spille! Nei, vinn hjem. Ja. Ny ball, gutta! Det er bra. Ta utgangspunkt til Marius og skott, Jone! Jone, ta utgangspunkt til Marius og skott, det må jeg si! Ta ut fart! Nøye! Come on.